Velkommen tilbake igjen. Det nok en gang tid for deg, og vi har nettopp avholdt et helt fantastisk show. Det var Ragnarok, det var Mesternes slag, og det var faktisk så stort at i dag så vi her begge to, både jeg, Trym, og forbundskansler Vold. Velkommen! Takk for det, Trym. Det var jo et utrolig show, som jeg sa. Hva var ditt største høydepunkt? Altså, Ragnarok, Mesternes slag, det var jo hovedkampen. Som jeg vil si var det største minnet mitt fra den kampen. Da fire wrestling-guder barka sammen. Ja. Og da støvet hadde lagt seg, og verden gjennomstod på ny, så var pina med Norgesmesteren fra Bergen. Ja, det er jo en spesiell historie, fordi at vi må jo innrømme at du gjorde det ikke spesielt lett for Garm å forsvare titelen denne gangen. Men det var vel ikke, det går vel ikke an å planlegge bedre enn at du må gi titlen til den som tar den, og det var minst populære som stakk av med titlen, men hvordan takler du det da? Nei, det får jeg bare takke som det kommer. Garm var jo veldig misfornøyd med at han i det hele tatt mistet beltet. Og det er jo en seier for deg. Det var jo det. Han prøvde jo da å snike til seg og ta med beltet ut, men der satt jo også en stopper. For Garm. Så får vi se hva som blir Garms neste utspill i den saken her. Ja. For det stopper nok ikke deg. Den kampen den skal du få lov til å se den 10. april på wrestling.no, for da er det tid for deg igjen. Så 10. april så får du se den kampen som kåret en ny Norges mester. Det er bare ett show igjen i denne sesongen, og vi pleier å ha en sesongavslutning med showet som heter Ungt Blod. Hvor vi viser de yngste talentene og lar dem kjempe om å vise hvem av dem som er best. I år så er det en liten vri på den, Vold. Det stemmer. I fjor så var denne turneringen en konkurranse forbeholdt primært norske wrestlere. Men den har i år brakt internasjonal interesse. Så vi er i forhandlinger med UEVA, den europeiske alliansen for wrestlingforbund. Mot å få over en internasjonal ung gutt som får lov til å konkurrere da mot våre norske håp. Hva er kvalifikasjonene som man må stille med for å være med i turneringen? Vel, du må være under 25 år. Det var det egentlig det. Og så må du da selvfølgelig være et stort wrestling-talent. Er det folk som stemmer fram dette, eller? Nei, det er rett og slett. Det er noen folk under 25, for å si det sånn. Det er rett og slett de som bestemmer det. Det er du, ja. Det er rett og slett det, altså. Det er godt å være konge. Ja. I dag så skal vi vise en litt eldre kamp. Vi skal gå litt tilbake igjen i historien og vise at du har gjort det greit som forbundskansler, men du har også wrestlet før. Ja, det kan du si. Kveldens kamp er nemlig et oppgjør fra 2013. Fra Storm Marshall, der sersjant Vold møter Argon, som skulle gå og bli ung blodmester senere samme året, faktisk. Ja, spennende saker. I dag viser vi altså en gammel kamp med Vold. Neste uke så får du se selve NM-kampen her, når det er tid for deg på wrestling.no hver eneste torsdag.
Thank you.